Snudde du opp ned nå? Nei. Jo, du gjorde det. Nei, det gjorde du ikke. Skulle litt eller litt eller litt? Ja, det blir der. The baking dance. Oi, kan du gjøre det en gang til? Jeg fikk ut med den teknikken da, vet du. Nå ferdig. Cookie dough. Nå er det nok. Liksom bryr seg hva du mener. Jeg bryr meg. Åh, yes, jeg tok det på film. Yes, seier. Hold brillene! Du! Herregud! Hold et kort. Ta det kanskje en gang. Oi! Shit, Majo! Imponert. Hva skal man lese? Oh! Du er på Facebook igjen nå. Nei, det ser man. Ja. Ja, men da kan du være ferdig nå. Ja. Hei, hei!